Jeg heter Louise Gjør. Velkommen hit til Fredheim gård. Bli med bort da, skal du bli litt bedre kjent med gårdsbutikken min. Gården fra 1850. Farmora mi kjøpte den i 1939. Det var ikke akkurat oppgangstider på den tida. Far min tok over i 1969, og så tok jeg over i 2008. Her på gården driver vi med kål, løk og blomkål og jordskokk. Vi har 7500 høner som legger egg, og vi leverer en 600 tonn med grønnsaker til gartneren, som går ut videre i butikk. I 2016 bygde gårdsutsalget. Hadde lyst til å finne på noe annet. Gjøre litt mer ut av gården. Og har i dag 35 sorter med grønnsaker, som vi selger i hovedsak her. Vi har blant annet brokkoli, er en av det som er i sortimentet vårt. Vi har knutekål, vi har spisskål, vi har rosenkål, vi har sylteagurker, det er bønner, sukkererter. Ja, de 35 sortene, så er det noen som er i drivhus og noen som er ute på friland. Vi har 250 planter med agurk, og så har vi en 560 planter med tomat. Dette her er sommerens bestsellere. Siden vi er oppe hele året, så er det viktig å ha med grønnsaker i sesong. Vi har snakket om sommeren, nå snakker vi litt om høsten, og det er kål, kålrot, beter, sånne ting som er viktig når det blir mørkt ute, og du kan kose deg inne, og kunne handle det hos oss. Her er jo alt høysesong. Nå nærmer vi oss jul, da er det mye forskjellige lokalprodukter som vi selger for mange andre rundt her. Vi setter sammen julegaver, og omsetningen vår er stor, stort sett hele året. Rundt sommerstid er 50% av det vi selger våre egne varer. Her er noe vi synes er gøy å drive med. Ha det litt moro i hverdagen. Drive med videreutvikling. Denne er fin. Samtidig så hjelper det jo ganske bra med utsikten. Takk til alle som har stemt på oss. Kom gjerne og se på butikken vår. Alle er hjertelig velkommen. Ha en fin dag. Vi snakkes!